Smith-Magenis syndrom, det er en kompleks hjerneutviklingsforstyrrelse som medfører utviklingshemming, spesielle fysiske trekk, atferdsutfordringer og typiske søvnvansker. Og så er det slik da, etter hvert at man har skjønt at det er spesielt et gen, en forandring i et gen, et arvestoff, som er ansvarlig for de fleste av disse fysiske, mentale og atferdsmessige trekkene. Retinoic acid 1-gen. Syndrom. Hvorfor bruker det begrepet syndrom? Synd, sammen, drom og løpe. Det er løpe sammen. Det er et gjenkjennbart mønster av både fysiske, atferdsmessige trekk som opptrer sammen i samme person og har én underliggende årsak. Det er et syndrom, altså. Og ingen er i tvil om, når man går i gangene her og ser personer med denne diagnosen, at man kjenner at det er felles trekk, ikke sant? Men man kjenner mange andre syndromer også, som det er mange felles trekk. Og det gjelder ikke bare de fysiske, utseendemessige, men det er hele væremåten. Det er stor spennvidde. Og det er liksom, det synes jeg er også veldig viktig, ikke sant? Altså, for selv om man har samme delesjon eller samme genmutasjon, så er variasjonen stor, selv innad i samme familie. Selv innad viser det seg til og med eneggede tvillinger kan være forskjellige, altså. Selv om de har samme mutasjon. Så det er veldig viktig å være klar over. Lik delesjon, unik person. Og ingen har alle trekkene som er beskrevet, for ofte når man leser, så ramser opp en haug med greier, ikke sant, som man blir nesten matt av å lese, men ingen har alle trekkene. Det er sammensatt. På den måten, det påvirker vekst og utvikling, og spesielt hjernens utvikling, både kognisjon og atferd. Og så er det mer det fysiske, altså skjelett og indre organer påvirkes, og sansefunksjoner. Og som lege da, så er liksom disse her, altså kognisjon og atferd er kanskje ikke så mye å gjøre med, men altså å passe på alt det andre, det vi kan gjøre noe med. Hvis vi skal stå igjen med noe, så er liksom å prøve å feste seg ved det vi kan gjøre noe med, og prøve å følge det. Det er viktig, altså. Det gjelder ikke bare Smith-Magenis, men det gjelder mange som har en betydelig funksjonshemning. Så 90% av de med Smith-Magenis-syndrom har altså en delesjon, mangel på kromosom 17. 17P112-delesjon. Og det har noe med, altså dette skjer ikke bare på kromosom 17, dette kan skje mange steder, og det er, vi kjenner mange sånne mikrodelesjoner, vi syndromer kan ramse opp, og mange av de har tilbud her på Frambu. 70% har da, med Smith-Magenis, har en såkalt typisk vanlig delesjon, som er 3,7 megabase, 3,7 millioner basepar. Oi. Og baseparene er den rekkefølgen av nukleinsyrer som forteller hvordan dette genet er bygd opp, og som inneholder mange gener, da. Og 30% har en såkalt atypisk, litt uvanlig, da, mindre eller større delesjon. Så her er dette tegnet opp skjematisk, som viser også en del av de genene som er deletert eller mangler på kromosom 17 ved en 17P112-delesjon. Man regner at det er 100 gener, cirka, i hvert fall. Og man vet ikke nå akkurat hvor. Altså, alle disse genenes funksjon, det har man ikke kunnskap om. Men det som har vært veldig klart etter hvert, er at dette RAI-1-genet er helt sentralt. Det er det som står for, så å si, alle, ja, de fysiske, kognitive og atferdsmessige forandringene ved Smith-Magenis. Så 10% har da bare en feil i dette ene genet, RAI1-genet. Og da har man kunnet påvise, da, si det, at
Og disse som jeg har bildet her, har det. Men de har ikke som regel forsinket tale eller motorikk, og er ofte ikke hypotone, det vil si sånn veldig slappe, grunnspensten er lav. Og de har heller ikke organfeil, altså hjertefeil, nyrefeil, eller er kortvokste. Så på en måte kanskje litt mindre affisert. Og det man også kan si, tror jeg, er at jo større denne delusjonen er, jo mer affisert er man. Jeg tror både kognitivt og vekstmessig. Så det andre gen i nærheten da, av dette RAI1-genet som modifiserer Smith-Magenis. Men selve dette RAI1-genet, hva vet man om det? Ja, selv nå i 2015 så står det mer eller mindre at man vet ikke så fryktelig mye. Det er såkalte musemodeller. Man kan lage mus som mangler RAI1-genet, og de blir tjukke. Og så kan man lage musemodeller som har ekstra RAI1-gen, og de blir ofte tynne. Og det er noe man ser ved Smith-Magenis overvekt, og med Potopsky-Lupski-syndrom, som er et, hvor man har et ekstra, at man har fått denne, ikke delusjonen, men ja, et ekstra gen, og da er man tynn. Sånn at, men at det er et mastergen, det er et gen som bestemmer andre gens funksjon. Gen uttrykker proteiner, og proteiner, så det proteiner RAI1-genet lager, det styrer det, utviklingen av andre gen. Jeg ser for meg at det legger seg utenpå disse kromosomene, og så binder det seg fast visse steder som gjør at ikke dette kan utfolde seg og liksom bli avskrevet. Det stopper på en måte avskrivningen av en del gener, og spesielt gjelder dette gener som styrer utviklingen av hjernen tidlig i fosterlivet. Og er det noe vårt arvemateriale er opptatt med, så er det å få hjernen til å bli normal. Det er utrolig mange gener som er med på det. Altså. Så hvis det er noe som blir forandret i utviklingen av hjernen, det er nesten som en symfoni, hvor man må spille, liksom, alle er i takt, og de forskjellige instrumentene kommer inn etter hvert akkurat når de skal, og da blir det en fantastisk symfoni. Men blir det på en måte takten forskyves, eller noen ikke kommer inn riktig, så altså forstyrres dette voldsomt. Men akkurat på hvilken måte det skjer, det vet man ikke helt. RAI1-genet har også med, viser det seg, å være et gen som ser ut til å være assosiert med det som heter atypisk autisme, altså litt med autistiske trekk å gjøre. Schizofreni, det har også koblet til ubalanse, altså en manglende, en cerebellær ataksi, altså en arvelig ubalanse. Så andre gen som ligger da i nærheten, som også er borte vekk, ikke sant? Det har helt sikkert også innvirkning ved Smith-Magenis, selv om det er mindre, slik man tenker seg det. Det er noen, et gen som PMP22, nevropati, altså at de perifere nervene ikke fungerer helt som de skal, ofte kan man da kanskje få nedsatt smertefølelse, sensibilitet, hulfot, mindre kraft og styrke, spesielt i leggene. Det er ofte de nervene som er lengst bort, da, som krever mest. Det er de som ryker først, de som er mest utsatt. Immunmangel eller immunsvikt. At det er noen gen som har med immunsystemet å gjøre. Det er veldig komplekst immunsystem. Men har det med at ved Smith-Magenis ser vi ofte infeksjoner, altså øvre og nedre luftveisinfeksjoner, for eksempel. Og dette MYO-15A, altså nedsatt hørsel, det er et gen som faktisk har med hørsel å gjøre, og mange med Smith-Magenis hører ikke helt godt. Så disse andre genene gir dette variable spektret og alvorlighetsgraden. Jeg har sagt dette flere ganger. Og genotype, det er altså det arvestoffet og utseende fenotype. Altså, hva er korrelasjonen mellom det? Man kan altså ikke si det, fordi at du har akkurat den delusjonen, så skjer det. Eller du bare har mutasjon i RAI1-genet, så skjer det. Men man kan si noe, da, ikke sant? At dette med organfeil
og vekst ikke affiseres på samme måte når du bare har en genfeil. Forekomst, ved Sweetman Genis, man tenker seg en på 25 000. Hvor mange fødes til Norge per år? 65 000, noe sånt rundt der. Så kanskje to per år i Norge. Men det er nok underdiagnostisert. Og de er, det er ikke sånn at det er noens feil i for seg. Dette her er, å si naturens lune, dette er nyoppstått. Det er en nyoppstått feil i arvestoffet. Og det er svært liten risiko, under 1%. Men for å si det, så må man ofte undersøke mors og fars blod også, for å se om de, deres arvestoff er normalt, og da er det under 1%, dersom det er det. I mosaikktilstand, ja, det er så viselig innrettet at noen av disse kjønnscellene kanskje kan ha en delesjon, andre er normale, og det er veldig vanskelig å påvise, men da øker gjentagelsesrisikoen. Men dersom en person med Sweetman genet skulle få barn, så er altså sannsynligheten 50%. Altså. Fordi dette RAI-1-genet, vi trenger det både fra mor og far. Det er et sånt gen hvor vi trenger dosen både fra mor og far. Mangler det fra en av det, ja, så får man Sweetman genet. Altså. Det er ikke alle gen som er sånn at man trenger både fra mor og far. Men her gjør man det. Så det er et veldig sensibelt gen. Så å diagnostisere Sweetman genet, altså hvordan kommer man på det? Ja, det er å ha mistankene. Så den jeg fulgte der, var det faktisk mor da, som kom til meg i habiliteringstjenesten. Vi visste det var noe med barnet, ikke sant? Jeg visste ikke hva det var. Så slår hun i bordet her. Du, Kanavin, dette tror jeg det er. Og der stod det Sweetman genet, og det var det. Men det er det med utseendemessige trekk som ofte kommer. Se en utvikling generelt. Også dette med søvnvansker og atferdsavvik. Hvis man vet om det kjenner syndromet, har liksom vært borte i det, så har man mistanke. Og da er det en genetisk undersøkelse som kan si ja eller nei til det. Altså. Og hvis det viser seg at det ikke er en sånn delesjon da, i kromosom 17P112, ja, og hvis man tror det er Sweetman genet likevel, så kan man gjøre en direkte undersøkelse av dette RAI-1-genet. Og er det ikke mutasjon der? Ja, da er det ikke Sweetman genet. Altså. Så svangerskap, fødsel og nyfødtperiode, det som vel er veldig beskrivende, er dette at man er så slapp, veldig slapp, som de første tidene. Altså. Overstrekkbare ledd, nedsatt sugeevne, ernæringsvansker, sover mye. Så småbarnsalder, så begynner kanskje disse mer typiske trekkene, utseendemessige trekkene, å komme. Og at utviklingen generelt er sen. Altså sen til å sitte, når man er veldig slapp og grunnspensten er nedsatt, ja, det er det vanskelig å komme opp og sitte da, og få balanse. Komme opp alle fire og begynne å gå. Det er sent, og det gjelder andre også, som ikke har Sweetman genet, men som er veldig, har nedsatt grunnspenst. Sen med språket, talespråk ikke før 4-5 års alder for mange. Kanskje ikke noen har talespråk. Nå bare ramser jeg opp liksom sånne stikkord. Smerteterskelen er økt, virker det sånn. Økt mengde med øvre luftveisinfeksjoner. Stadig vekk luftveisinfeksjoner. Sen for tørr urin og avføring. Nærsynt. Hørselsnedsettelse. Kortvokst. Hes stemme. Plattfot eller hulfot. Og atferdsavvik, liksom det kommer snikende fra toårsalder. Sinneutbrudd, aggresjon, selvskading, plukker på hud, negler, stereotypier, dette med gjentatt, altså som er veldig opptatt av noe som liksom gjentas stereotypt. Lite søvn, avbrutt søvn, våken tidlig. Engasjerende personlighet. Kommer opp i barnealder. Fortsatt sen språkutvikling. Da begynner vektøkningen av og til å komme. At man blir liksom mer lubben og
helle litt i den retningen mange ganger. Problemet med tilpasning. Dagliglivets aktivitetsferdigheter vanskelige. Mye voksenkontakt, søker voksenkontakt. Bedre sosiale ferdigheter enn atferdsmessige og emosjonelle. Meget god langtidshukommelse. Ja, litt av det samme. Og barnealder, altså, så sinneutbrudd, hyperaktivitet, konsentrasjonsvansker, autisme, spektervansker. Ja, kanskje den sosiale samhandlingen er der, men kanskje ikke på samme måte. Veldig opptatt av voksenkontakt. Dette med rigiditet, altså at man er knyttet til et mønster, eller forutsigbarhet, den type ting. Angst, depresjon, søvnproblemer igjen, fortsatt inkontinensproblemer, og nedsatt smertefølelse. Så kom man opp mer opp i ung voksenalder, og det ser ut som, i hvert fall beskrives det, at atferdsmessige utfordringer øker ofte i overgangsfaser, altså dette med pubertet for eksempel. Ja, da kommer altså disse grovere ansiktstrekkene mer fram. Økende nærsynthet, nedsatt hørsel. Kvinner kommer tidlig i pubertet. Uregelmessig menstruasjon. Tendens til overvekt. Hes stemme, kortvokst. Skjev rygg, veldig viktig. Det kan komme tidlig, vi skal snakke om det senere. Bredbent gange. Utviklingshemming. Ja, det er vel sånn at de aller fleste er det. Noen har, hvis man måler IQ eller gjør undersøkelser i forhold til intelligens, så er jo noen helt oppe i normalområdet også. God langtidshukommelse, dårlig korttidshukommelse og en nedsatt evne til omstilling. At emosjonelle alderen er mye lavere enn sosial intelligens. Her kommer konsentrasjonsvansker igjen, argumenterende, selvskading, putte ting inn i åpninger i kroppen, stereotyp adferd, oppmerksomhetssøkende, tiltrukket av datamaskiner og elektronikk. Voksne og eldre, der er det lite kunnskap, altså, når det gjelder virkelig voksne, godt voksne. Men det virker som at livslengden, dersom man ikke har en organfeil, hjertefeil, nyreproblemer, sånne ting, Så ser det ut som at den er helt normal. Altså. Kan leve like lenge som alle andre. Og i en studie at si, ut fra ferdighetsnivå og det man måler, så er det likevel slik at voksne med svitmagenis er mer avhengig av hjelp enn kognitivt nivå skulle tilsi.